Hei hei alle sammen, og velkommen til min nye video her fra Tvedestrand. En flott oktoberdag, 2022. Jeg vil i dag preke om kjærligheten, om Guds kjærlighet. Om Guds kjærlighet som er så forskjellig fra den kjærligheten som finnes her i verden. Kjærlighet er jo et stort begrep, et vidt begrep, og man kan virkelig lure på hva det betyr. Og i Bibelen står det at Gud er kjærlighet. Gud er kjærlighet. Og det at Gud er kjærlighet, det ser vi først og fremst ved at han var villig til å gi sin eneste sønn. Slik at han kunne dø på et kors for å redde deg og meg og frelse alle verdens mennesker for himmelen. Men Jesus, han elsker deg og meg. Og han elsker alle mennesker i denne verden. Jesus sa til og med, elsk dine fiender. Og det er fryktelig vanskelig for oss mennesker. Vi klarer ikke det. Bare ved Guds hjelp kan vi klare det. Og det står mange sterke ord om kjærlighet i Bibelen. Og det mest kjente er nok 1. Korinther 13. Og der står det, om jeg taler med mennesker og englers tunge, men ikke har kjærlighet, da er jeg bare drønnende malm eller en klingende bjelle. Om jeg har profetisk gave, kjenner alle hemmeligheter og eier all kunnskap, og har all den trosen jeg kan flytte fjell, men ikke har kjærlighet, da er jeg ingen. Om jeg gir alt jeg eier til brød for de fattige, om jeg gir meg selv til å brennes, men ikke har kjærlighet, da gagner det meg intet. Her kommer det fram hvor viktig kjærligheten er i alt hva du gjør. Selv om jeg hjelper de fattige liksom, og ikke gjør det av kjærlighet, da er det liksom ingenting. Men hvis jeg elsker de fattige barna, og liksom gir det til dem av kjærlighet, da er det noe annet, da er det stort. Kjærligheten er tålmodig, kjærligheten er uvillig, sunner ikke, den skritter ikke, er ikke tålmodig. Det gjør ikke noe sømmelig. Ikke sitt eget, men ikke oppbrakt, og gjemmer ikke på det onde. Den gleder seg ikke over urett, men har sin glede i sannhet. Kjærligheten utover alt, tror alt, håper alt, og tåler alt. Og hvilken kjærlighet er det som er sånn? Jo, det er Guds kjærlighet. Kjærligheten her i verden kan være bra. Kjærligheten mellom mann og kvinne kan være sterk, men Guds kjærlighet er annerledes og mye sterkere. Mye mer langmodig, mye mer tålmodig, mye sterkere. Og Gud og Jesus, han sa, elsk til og med dine fiender. Og det står til og med her i kapittel 14, jag etter kjærligheten. Og da mener Paulus, vi skal jage etter Guds kjærlighet, den kjærligheten som kommer fra Gud. For den er så mye sterkere, og så mye bedre, og så, ja, hva skal jeg si, så mye sterkere på alle måter. Men i Matteus 24,12, der står det også et sterkt vers om kjærligheten. Og der står det i Jesu navn, fordi lovløsheten tar overhånd, skal kjærligheten bli kald hos de fleste. Og jeg tror nå at vi lever i den siste tid, og vi har sett at kjærligheten begynner å bli kald hos de fleste. Både på sykehjemma, på barnehjemma, i flyktningeleirene, og mange steder. Derfor så ber jeg deg, la deg heller bli fylt av Guds kjærlighet. Og la oss heller elske denne verden. Elske menneskene i denne verden. La ikke kjærligheten bli kald hos deg, men bli heller fylt av Guds kjærlighet, fordi denne verden trenger det. Og i 1. Johannes 3, der står det også noen sterke vers om kjærligheten. I 1. Johannes 3, kapittel 3, der står det i Jesu navn i vers
budskapet dere hørte fra begynnelsen av, vi skal elske hverandre. Vi må ikke ligne Kain. Han var den onde og drepte sin bror. Og hvordan drepte han broren? Fordi hans egen gjerning var onde, men broren som var rettferdig. Dere må ikke undre dere, brødre, om verden hater dere. Vi vet jo at vi har gått over fra døden til livet. Vi som elsker brødrene. Den som ikke elsker er fremdeles i døden. Den som hater en bror er en morder. Og dere vet at ingen morder har evig liv i seg. Hva kjærligheten er, har vi lært av Jesus. Når han ga sitt liv for oss, så skylder vi da også å gi vårt liv for brødrene. Ja, det er noen sterke vers om kjærlighet. Og det står i vers 18. Mine barn, vår kjærlighet må være sann, ikke tomme ord, men handling. Og når du gir, når du hjelper, når du står opp og kjemper for de fattige, så viser du kjærlighet, så blir det handling. Og det ser jeg masse av mange folk som er med å gi og hjelpe de fattige. Det er veldig, veldig flott å si og se. Og i 1. Johannes brev 4, 16, der står det rett frem at vi har lært å kjenne den kjærligheten Gud har til oss. Og vi har trodd på det. Gud er kjærlighet. Og den som blir i kjærligheten blir i Gud og blir i ham. Derfor er det viktig å ikke la kjærligheten bli kald. Heldig fylt av Guds kjærlighet og gi til alle mennesker i denne verden. Alle trenger Guds kjærlighet. Takk skal du ha for at du har hørt meg. Og ha en kjempefin dag. Gud velsigne deg.